Okay. Nei, hallo, hallo! Jeg visste ikke at du skulle komme i dag. Dere har bare laget livretten min. Pasta. Uten noe. Nå skal vi... oi, satt inn midt i kameravinkelen. Nå skal vi ha en liten slags house tour. Fordi at dere har hatt lyst på det en stund, og den gamle er veldig utdatert. så jeg tror vi begynner med å gå inn til Ole, altså. Gi han 3 sekunder til å pakke opp. Sakte. Driver du seriøst fortsatt å filme? Jeg driver alltid å filme, Ole. Mister Ole! Hallo. Hvordan står det til? Det sto bedre til før du kom inn da. Det var veldig sårende, Ole. Du sårer følelsene mine veldig. Hva har du å si til verdens befolkning, Ole? Ikke Buma Henrik. Det er propaganda. Kjør på han. Det er ustabil. Ok, Casa de Headbook! Ja, vi begynner med PC-men. Den fantastiske PC-men. Det er det alle venter på. Dette er rett og slett opplegget mitt. Her sitter jeg dag inn og dag ut, våkner, rett bort PC-en, lager meg en kopp kaffe. Sjekker hva som skjedde på internett over natta, og så moser på. Men ja, så her er greenscreenet mitt. Du vet, det er ekstremt billige greenscreenet mitt. Så her er lampe, så... ja, så er pølsa mi. Pølsa Thor. Han har vært her, bodd på rommet i 3 måneder eller noe sånt. Veldig kjekk kar, altså veldig kjekk kar. Her er en lampeskjerm som er dotta av en lampe. Her er spriten min i tilfelle jeg får lyst til å gjøre en drunk stream. Ikke så si det. Nei, jeg bare spritlikken her på PC-en min i tilfelle jeg vil gjøre en drunk stream. Det er PC-en min. Fantastisk kabinett, Striker. Streaming-PC, og så har vi rødsprit og en RAM-brikke som ligger der, for litt sånn emotional support. Så rødspriten, hvis jeg får lyst til å bytte CPU, da trenger jeg å ha rødsprit. Du kan ikke leve som gamer uten rødsprit. Så det fører oss videre hit bort. Det er workshopen min. Edelshjul, beste boka som finnes forresten. Hashtag sponsor me. Her er også et hovedkort som bare ligger her helt uten videre. Og det er veldig greit å ha da, når jeg får lyst til å... når jeg får lyst til å gjøre noe tull. Senga mi, jeg er akkurat våknet, så... sånn ser den ut, den ser helt autentisk. Det jeg ser i filmverden, vet du, når du ikke gidder ordnet til noe, så er det bare... nei, det er autentisk. Det er sånn det er til vanlig. Og så var det ikke lat og gadder til å lagre til. Det er autentisk, ok? Nei, men her har jeg noe... ok, så kan du sjekke hva ting jeg har her, da. Mac-kabelen min. Ja, Mac-en min er til vanlig, men den er ute i stua nå. Og så har jeg snuff. Det er viktig. Apple TV-kontroll. Veldig viktig. Den blir brukt hele tiden. Og så har jeg solbriller. Hvis jeg plutselig får lyst til å se gangster ut, ikke sant? Se på en scenario. Jeg sitter her. Chilla. Se på hundlingsserien min. Se på fucking... se på... Barbies lekeslott, og så plutselig så føler jeg at nå har hun kult og er gangster. Så bare bam, kapow, og plutselig lever gangsterlivet. Hæ? Sånn er det. Se også brillene her da, som gjør at jeg springer veldig raskt. Litt forsiktig, nå er jeg tenkt på om jeg blir usynlig. Så vi meg. Kaffemaskinen min, så jeg laget en fantastisk Dolce Gusto-kaffen min. Vatten. Hva er den jeg her da? Åh, vi! Er vi? Vi U. Det er veldig viktig. Se alle de kuleste spillene i universet, sånn som Mario Kart og Bayonetta 2. Åh, kanonspill. Darksiders 2. Smash Bros. Naturligvis. Bayonetta The First.
Bare for alle dere OCD-barn der ute, så skal jeg nå da fikse senga mi, så den ikke ligger akkurat litt for skjevt. Sånn. Dette her er det mest systematiske systemet som finnes. Her er vi skolebøker og en potetgullpose. Her er vi en Music Angel og en musematte, og så et grafikkort. Her er vi hostesaft. Og så noen kutta kabler, jeg vet faen. Så her med SLI-overgang. Et hovedkort til. Nei, et grafikkort til. 760. Hvor faen den kom fra? Masse kabler. Passet mitt. Mer kabler. Mic-stand. Vifte. Ja. Hashtag system. Tror vi fikk med alt der. Booking-kronen vi kan sammen. Den er viktig. Fordi at, altså, hvis en eksekutiv i Birking ser den videoen her, spons meg. Få ikke kødd en gang. Ikke vent mer en gang. Bare spons meg, ok? Så skal vi bade. Blir du blind av lyset? Blinded by the light. Na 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 na. Ok, så da er vi på badet vårt. Her ligger snusen din fra i dag tidlig. Det er veldig, veldig smart, veldig god strategi, folkens. Legg fra dere taktisk snus, så du alltid er snus tilgjengelig. Her er også hårføneren min. Den... ja, den har fått kjørt seg litt hardt i det siste. Så her er vi i barbermaskinen min. Det er veldig viktig, veldig godt å ha barbermaskinen. Hallo! Absolutt vodka. Veldig, veldig viktig. Hvis du skjøller tennen med noe opplegget... Folk tror at sånn her forbannes listerien til knekken på bakterier, vet du. Vet du hva? Jeg setter opplegg her til knekken på voksne mannfolk. Jeg er mye mer trua på absolutt vodka, for å si det mildt. Og så, i skuffe nummer to, så har vi, ja, Heinz. Eplesider er viktig. Veldig, hvis du har problem med grønnsaker i tennene dine, så moser du på med litt eddik. Brenn vekk. To minutter. Ingen problem. Han kom, ble svett. Dette var det. Ja, altså, dette er best du over. Det her vi filmet, shit. Det her vi filmet gaminghuset, hovedsakelig. Det her vi sitter og... Altså, enten sitter vi på rommet mitt, eller så sitter vi her og diskuterer sketsjer og sånn dritt. Ja... Hva er det mer til å si da? Det er jo ingenting her. Det er filmutstyr her. En shotgun mic, liksom. Nesehårtrimmer, naturligvis. Hvem som ikke ville ha det liggende på et bord i stua si, liksom? Her har vi også brukt pizzaeske, for han lever jo veldig glad i å bestille pizzabakeren, og vi har ikke et pappboss, så det er jo fantastisk. Ja... Kjøleskapet da. Å, jævlig. Forsiktig, gutt. Fort å bli drept på sånt. Ok, så har vi kjøleskapet! Dun, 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 dun. Ok, så først og fremst har vi masse melk. Jeg er melkavhengig. Jeg har jobbet for Tine i 15 år, det skal dere vite. Du drikker ikke ku, du drikker Tine. Beste meieriet som finnes. Så har vi på rad 1. Bakluke nummer 1. Urge. Battery. Grillpølser, og en slags sylte til noen slag. Nora. Så har vi sylte, ost, kokt skinke, nougatagurk, ovnsgrønnsake, og laks. Du, laksefilet. Ja, så i kjelleren her så har vi noe sånt som... Ok, her er masse is. Jeg er veldig glad i milkshake. Og så kanskje en smoothie-maskin hos søsteren vi gav meg til jul for et par år siden. Den ble ikke brukt så mye til smoothie. For å si det sånn. Faen, milkshake er så godt det. Herregud. Milkshake og scampi milkshake. Mos på. Beste som finnes. Det får ikke gjøre det ingen. Ok, så tenker vi rommet hos Leo. Rampa-pa-rampa-pam. Leo, oh Leo, hvor er du nå? What the fuck? Lys, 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 lys.
Det fungerte ikke så bra. Lys, lys, lys. Ok, er det lys her? Ok, kanon. Det her er Romas Leo. Det er tredje mann som bor her. Og han, han er ikke her nå. Men når han er her, så er han veldig glad i å løfte vekt, da. Og så... skikkelig vektløftingsperson selv, altså. Jeg elsker det. Hver dag, hver natt. Og så her sitter han Leo vanligvis. Vanligvis er PC-en hans her, da. Han gamer vanligvis LOL og sånt, og så spiller han Black Ops på PlayStation. En annen ting er at han Leo har den kanoneste senga på Sunnmøre. Så hvis du noen gang er i nærheten av Ålesund, så kommer du til gaminghuset, ligger du i senga hos Leo, og så ser du opp i taket og reflekterer på verden, ok? Bare viktig å ha denne refleksjonsposen her, bare. Hvorfor er livet slikt? Hvorfor må det være sånn? Eller noe? Ok. Så... I think that about wraps it up. Boop, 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 boop. Ok, så kameraman vil jeg skal vise en dør her. Det er ikke trygt, ok? Det er ingen her som tør å gå inn på dette rommet. Det er livsfarlig. Ok, ok, vent. Ingen som vet hva som er inne på rommet her enda. Det er over et år, så aldri bor her før. Ah! Tomme ølflaske! Hva slags monster som bodde her? Nei, men seriøst, det er bare et lagerrom, liksom. Det er bare masse shit som ligger her. Madrasser og Leo, og så er det vaskemaskiner som vi bruker en gang i året. Det er veldig... Altså... Kni... Skru av lyset! Redd jordkloden, barn! Ok. Så... dette var det! Skulle man sagt. Vi kan ta en sånn fancy shot der borte. Det er bare å sitte sånn. Så bare sitte og et. Sånn skikkelig classy opplegg, tekt av med burkingkroner, og så bare sånn... Ja! Takk for at dere så på dagens house-tour! Nå skal jeg fortsette å spise min pasta. Og så ses vi til neste gang. Ok, så jeg ringte mamma, og jeg sa bare alt sånn som det var, ok? Ok, mamma, jeg lagde en ruter, og så koblet den opp, og så prøvde jeg å ta inn signal og sende det videre, men med et uheld så klarte jeg å si at jeg er internettruteren til en fuckings toaster, og den lager ikke bra toast engang, det er bare sånn halvveis toast som bare varmt ut i siden, men ikke noe på midten, og det er helt jævlig liksom, nå skal hun anmelde meg, hun skal drepe meg, og alt helvete, jeg er jævlig bekymret, redd meg, vær så del, og så griner jeg litt på telefonen eller noe. Etter jeg forklarte hva som skjedde til mamma, så hører jeg ingenting. Det er helt stille. Altså, du vet hvordan det er når du forklarer noe til foreldrene dine, og du forventer liksom å få kjeft. Altså, jeg forventer liksom den der, åh, faen, god.